Og vi live fra MS Knut. Nei. I dag blir det MS, for i dag det så... Det så bløtt at det blir båt. Ja. Så i dag det MS Knut. Og skal jeg strømme litt? Der hører den flån. Sånn, ja. Og vi skal ut på 11.59. Vi ser om 1 minutt og 27 sekunder. Nei, 5. Nei, sorry, 17 sekunder. Nå vi. Ja. Samme det. Vi har ikke klokka. Jeg kan ikke klokka. Jeg snakker ikke norsk. Det visste vi jo. Fy faen. I svart. Ja, ja. Da får kaptein Skalstad lede skuta fram. Jeg vil ikke stå nede I de sporene hvis han tror det, altså. Jeg må jo styre det. Eller jeg kan styre meg til høyre og venstre om hverandre. Og der, ja. KNA Kongsberg. Oi! Du kan jo lukke og vindu mer, da. Ja, men jeg orker. Du ferdig, eller? Jeg tror jeg ferdig, ja. Jeg rekker akkurat bort til den der greia. Ja, klokka stemmer ganske bra. Du klar, eller? Ja. Lykke til, da. Jeg født klar, ja. Fy faen. 18 sekunder. Jeg følger den. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kjør. Start 100. 6 høyre. 6 venstre. 120. 6 venstre. 50. 4 venstre. 50. 2 høyre til 1 venstre som åpner. 30. 2 venstre. 60. 2 høyre. Nyper 1. Gjentar denne. Nyper 1. 30. Over krøn. 30.